Nydelig av Bakke. Ja. Det var en utrolig vrien situasjon. Det ser her igjen. Vi følger monitoren. Og ja. Jeg har sett det før, Bjarte. Jeg har det. Det har vært på noen opptak som fransk fjernsyn, tror jeg, har spredt ut i verden over komiske situasjoner fra idrettslivet. Ja, ja, ja. 1-1 altså. Og at det skulle... Det er fælt også. Det er fælt også. Det er bare å si et sint på Bjarte.